vi har en tvær løsninger. Nu det bara 5 dagar etter til levan fyrir teg som byrja breg, dura bida byrjar. Tarvor enn av nøkron i oppvarsnon, og nøkron i metarhøtlene, og nøkron favon hjelparfolkon. Så hugsi og bygge om det, at det skal etnast. Og av det heter fyrsta leva av skronne, kjøsa repta, så tarvor av nekvon bakstre og metvøren. Der kunne setast ut av fløter, høstdagen og frutjadagen, og så vil det her kordar vester. Tilmelding tja Kara Skuldal. En lepe ligger vid utgangene, at hega vi, kjenna ditt omkran, eldre eller yngre, så gjev dem en lepa og bjør dem å komme vi. Takk for det. Kjørs vel jo. Ja, hei. Jeg skulle minne regngjengene, som vi har repta. Det begynner 15. Jesun, og det faller litt til gangene som du kan takke vi. Og så i kvöld, vi er evangelisk møte her i Ebenezer. Og det er ikke kjipa møte som så hvis det er en vittnesbord, eller stått år, så er det velkommen at takke lov det til Jakob Gisval. Ja, god morgen. Alt til som i her i Ebenezer, og eisen tikkum som fylgja vi av neten. Jeg skal lese noen verser byrja vi. Det standa i Kolossebraun, og i kapittel 8. Først det tror jeg til første versene. Paulus, vi vilja Guds, apostel Krist Jesu, og brauren Timotheus, til hinnar heiløve og tryggvande brøver, og i Kristus og i Kolosse. Nå er vi tikkun, og frie fra gode, fægir okkara. Vi takkar gode og fægir Herre okkara Jesus Krist, alltid tar vi bia fyrir tikkum. Så gjennomfører vi nye til vers 9 og til vi 13. Fra til det vi hørte til, her var vi til ikke hildig opp her, at bia fyrir tikkum og bøn om, at vi skulle fyllast vid kunnskapet, vilja hansara i öllum visdomme og antallig vite, til at liva herran og verdia, som hon lykar allan hatt, og vi kunnskapen god, bera avvaks, vaksa i öllum gåum versk, og styrstjast vi allare styrstje, etter kraft dordar hansara, til alt hål og lengmål. Så tid vi glede takka færen som gjør det okkom førfyre å få part og i arvalote hinna heilaura og i jåsen. Reiv okkom fra valde myskursins og flotti okkom inn i rujtje elska ja sonar sunds. For det første så gjør det ut fra Jesus som vi låse at hei var i heilo. Jeg har jo hugsa om dette, som jeg har så torrført å si om meg selv. Og om mine syster og i Herren. Det er året heilaver etla heiløv. Men detta sier Paulus om vinersvinar og i samkomne i Kolosse til heiløv. Og vi hugsa om hva en annan
og omtala kan annan i samkomne som de heiløve. Det har vært omøvd at tala ilt om kan annan. De i Kolosset var i heiløve og i Kristus. Alt som er å tro av Jesus er de heiløve. Tog vi er i Kristus. Men Paulus han viser av dette at de var de heiløve i Kristus og i Kolosset. Vi er de heiløve i Kristus og de heiløve i havn. Det kan kanskje virka synder huggmål eller hastørst at kalla seg sjálvan fyrir heilaja. Men det er ikke at jeg er så gåver at jeg kan kallas heilag. Det er til at God kallar meg heilajan, og til han som har gjort meg heilajan. Og det er ikke av meg selv. Men det må være en jaunva. Det som vi tar med kongelig, det har vært vantan jeg av det. Og det har vært eisne hukt vel etter det. Vi kunne ikke bare lade standa til. Ja, nå er vi til heila, og så kunne vi leva som vi vil. Det må suttjast til grannalandet, av arbeidsplassen, heima vi hus. Ja, alla sens her som vi der. Det må suttjast at vi elskar til heila. Og hette er en verleik at være i Kristus. Kristus gjør oss med til at livet et heilagt liv. Jesus har vunnet oss en fullkomna frels. Han døg av krossen og reis opp at det fyrir oss. Han som vi det var minst her i morgen. Vi brei og vinn. Han er heilaver, og vi er til heilaver. Så vi er i ui hånd. Heimeren som vi lever i, vil suttja verligt liv. Heimeren heter det som blir oekta, eller falskt. God innskjer heimeren skal suttja Kristus i liv i okkara, at vi er til heilaver. Vi opplever det ikke veging og i samkomne i det, at menneskene venter vid til Jesus. Det er noe som vi landjast etter. Da i samkomne ikke hever det godt, kan Kristus og Guds ande ikke virka vid sin kraft i samkomne. Hette tror jeg vi har mist sjånene av hva samkomne av Guds er og i egen Guds. Hva er samkomma Guds? Samkomman er ikke en fellesskap av mennesker. Samkomman er lika med Kristus. De heilove er limer av lika med Kristus. Hetta er samkomma Guds. Hva er det heilove? Alt de som har tro av Jesus Kristus er de heilove. Okkara systrar og brøver i Kristus. Hva har vi bruk for å oppleva veging i samkomne? En er nødgjare sjån av Kristus, eller av Jesus. Her han slipper fram et og i liv i okkara. Og vi gjør om til plass som han eier i liv i munnen. For det neste, så gjør vi dette.
nøye Guds. Paulus byrjar brevet vi nøye ver vi tikkun og frie fra gode fægir okkar. Nøyen grunnvadlen under evangeliet. God, han innskjer at alle mennesker skulle komme og kjenne Guds nøye. Vit det som kunne leie mennesker til Jesus, så at de kom og kjenne Guds nøye. Då det områdende at de som vi fyrer som middelen dagliga, sutja Jesus Kristus ui okkom, vi som det heile. En norsk kvinna var og vidja i okkom heima til okkom, for en tøysujan. Og hon fortalte okkom om en tilbord. Det var et kristikår i Norra, og de platte jeg venja, men hver gang det vante, så platte jeg med over å komme inn, og han sette seg nye, og han satt og lurte. Men disse medveren, han var avvarskere av rostrekka, så ångte vi så ganske han, det følte at han lærer meg av synder. De tog seg så om et her, så til en av kvalitet har de hadde venjing, så det som med over natt. Og det hadde så gjort det av at jeg skulle fære ive til han og sige vi han, jeg halte ikke du skal komme her. Og så narska seg vi som mannen og begynte å prate med han og sødde så hva det ville. Da hukte han opp. Ja, men jeg så ikke Jesus ut i kom. Det er ikke av heimen i kåren og nega at hukse om. Kan være at du hukser, hvordan kan jeg komme at kjenne Jesus og bli en heilaver? Ganske hukser at du, at det er en løgn spurning, jeg ser til en morgenmøte. Men veist du hva? Det skjer mer enn så fire, at folk i Aravis har samlast, hvis han kommer gods, utan å være en parster av en. Det er angått å komme til personlige, trygg var Jesus. Det er ikke en parster av dem heile. Det er en kjem bæra at kjenne Jesus og just en parster av så sankom gods, som heile vi trygg var Jesus. Hetta er sånn at man unga vågner avgjør fortapter, men bare Jesus kan bjerga det. Det er vi trygg av Jesus at dette omtre henter. For det tredje, så nevner Paulus for den tryggvande vinon som i Koloss. Er det ikke godt? Alle vi heile, vi er systrar og brøver, og vi er viner. Han nevner fyrtheimon i Kolosse, frien fra gode, fægir okkar. Den dagen vi tror at Jesus kom en frier inn i okkara hjärsta. I Kolossebraun 3:15 stender, frier Kristusar rai i hjärstrum tikkar. Han som tid eisne var kallat til og i ein likame og være takksom. Hette er en frier som kommer omanfra. Ikke en frier som heimeren kan gjeva, men frier Guds. Frier i hjärsta, frier i sinne, frier fyrir storan, frier ta i ånder øttast, frier fra feir okkara, som friarens god. Hugsa om detta. Som Paulus byrjar bra vi,
Nøye ver vi tikkum og frie fra gode feir okkara. Du store for framtøyene? Særlig nå tar jeg alt så ostabilt og i heimen nå. God feir tøyn. Du måtleiser? God feir tøyn. Du ånøgter? God feir tøyn. Følg til årettvisan behandla han. God feir tøyn. Og i vers 20 lås vi at leva Herran om verdia som hon og lykar allan åt, og vi kunnskapen om god ber avvokst, vaksa i öllum gåvum versk. Her hoksar Paulus ikkje om eit latt liv, etla eina lealega og hunalega fer saman vi Jesus tjøgn liv. Nei, han hugsar om eit liv vi nekvun trobleik, vi motgångt, vi lyg. Hetta til vi heilo. Ja, systrar og brøver skulle vanta ut i dagliga liven. Men i Johannes 16, 33, sier Jesus, sjálfur vi lærersvagnar synar, at hetta har vi tala til tikkara, fyrir at de skulle ha fri og i mer. Og i heimnum har de trångt, men veri horester, han sett mål i der, jeg har sikra iver heimenum. Jeg har sikra iver heimenum. Trångten og løyingen kommer ikke alltid fra tøyvinkelen vid vanta. Det som avgjørende hvordan reagerer jeg oppa da jeg nekka kjemur. Da jeg menneskene genga meg og nær. Hvordan Sverige til atter? Vi ser med åra deg. Eller at her ikke vi hese løying og hjertan vi takksem i andan og tilrakne ikke litt ytla. Ta virkar verks krossens i løyve mun. Ta i herran verdir og versk hans hever framgångt og i løyve mun og i løyve okkara. Ja, ta bera vid avvokst vi kunnskapen om god og vi vaksa i öllum gåvum versk om vi ikke framgångt og er bera herran avvokst og i løyve okkara. Må krossen sleppa fram alt i løyve mun så vi kunne liva verdia fyrir okkara frelsara i Kristus. Hetta tikkun som fylgja vi av netten vi her i Ebenezer tjøknum genga Esra i løt. Og her kunne vi tre en parallell og i samband vi at liva verdia fyrir Herran. Esra hei alit av Herran. Han hei vent hjertasøynen at granska lov Herrans og at læra fra seg. Men Usjas folk, det hadde syndet mot god. Men her sykja vi hvordan Esra reagerer. Vi leser i Esra kapittel 20, vers 1. Som nå Esra bæ og jottaje, her han lag ratande framafyr huset gods, saunas ikke hon ekkeliane store skjære av Usresmån, men kvinner og bøtten, tog falske grad så Sara. Esra, han levde nær god,
Og han jotta I for gode syndenar, som bæg han og folk hadde gjort. Og folk fyllte etter hon. Det ligelen svære at bodja seg for gode og at jotta. At liva gode så han kan tåsa vi okkon og vise okkon for vilje hans er. Ta ber vid Herren avvokst. Om jeg skal tega sammen om. Vi heiløv. Vi som kommet til trygg. Vi i Kristus. Det ikke underfullt? Herren har vist okkur nøy. Herren har givet okkur en fri som heimeren ikke kan gjøre okkur. Herren ønsker at vi liva verdiga som vittne hans herra og i heimen her vi liva okra takliga liv. Endamal at Kristus fer fullt rei av liv i okra. Han ønsker å være kjønsker i liv i munnen og i liv i okra. Hetta gjerst ein verleitje. For samkomma Guds at mennast og truvast og einleidjen vil åpenbære for öllum. Tog Kristus sast og i liv i okkara. Mennesker færre ta at tro etter å komme å kjenne Jesus og hans frelseversk av krossen. Vi færre oppleva vedgjeng og i samkom. Vi skulle bia sammen. Fæger, takk for tøyt år. Takk for hvor du Takk for tøyt frelseversk. Og fæger, vi ikke bia for okkon som har vært samlet her i Ebenezer, enda fyrra parsten, og de som fylgja vi av neten om fæger, at du sart til okkon öll. Og vi ber eisen etter det onker som ikke kjenner Jesus. At vi kommer an til å trykva Jesus. Fæger, takk for dette land som vi lever i. Takk for at vi kunne få noen trykk i okra land. Fæger, vi ber for teimen i Ukraina. Vi ber etter at det skal være fri. Og vi ikke lette alt hei i tøynaren. Fæger, signa dagen til okkom, og signa bøttene som nå, sammen med foreldrene kom i sundagsskolen. Vi letter så senda dagen til denne henter, og be at det være vi okkom, og eisene være vi ødeltheimen heimen, som var ombåi her, og i Jesus navnet. Amen. Fem hundra og 23.